gærent ut her da? Ja, tror jeg. Det er veldig bra. Oi, oi, oi. Ja, faderland, vi kom veldig brått på det der. Ja. Men det går an å renne rett ned her, gjør det ikke det? Ja da, vi kan renne oss langt ned. Bare jeg kan kjøre fremst, det skal jeg lede om. Ja. Ja, det er rimelig optimalt. Fy fader. Alala. Dette var vanvittig. Ja. Kan ikke bli stort bedre, altså. Fy faen. Oi, oi, oi. Det er sinnssykt. Ja, helt vanvittig. Det er ikke hver dag det er sånn her, altså. Ja, og så rullet vi til venstre. Ja. Nei, du kan lure på hvorfor vi skal til Japan, vet du. Nei, det sa jeg. Jeg tenker det er godt ut på deg nå. Ja. Sushi-tasjone, for eksempel. Fy faen. Ja, det var